Stortinget sin ambisjon er å binde sammen Vestlandet gjennom en ferjefri og utbedret E39 mellom Kristiansand og Trondheim. Det er av stor verdi at en får flere og større sammenhengende bu-, service- og arbeidsmarknader langs kysten. Strekningen er 1100 kilometer lang. Den går gjennom 6 fylker, og en må nytte 7 ferjesamband. Reisetid blir kortet ned fra om lag 21 timer til om lag 11 timer. Den nye vegen gir mer effektiv transport, bedre vegstandard og øker trafikktryggleik. Hva er det de bygger her, Kjersti? Her skal vi bygge Norges største veianlegg. Det heter Ferjefri E39, og det skal vi bygge for at det skal bli fine veier å kjøre på når du blir voksen. Og der skal vi bygge brua og sånn, som går både over og under vann. Skal vi ta en titt? Prosjektet E39 Rogfast knyter Stavanger og Haugesund nærere sammen og innebærer kryssing av Boknafjorden med en undersjøisk vegtunnel. Det lågeste punktet i tunnelen blir om lag 390 meter under havoverflata. Sikkerheten er tatt vare på med rømmingsveger mellom tunnelene. I samband med rømmingsvegene er det havarinisjer som har nødtelefon og er kameraovervaket. Bjørnafjorden mellom Stavanger og Bergen er over 5 kilometer brei og opp mot 600 meter djup, og krever gjerne å krysse. En mulig løsning kan være endeforankret flytebru. Brua er festet på land i begge ender og ligger i en båge over fjorden. Sulafjorden er på strekningen mellom Volda og Ålesund. En bru kan bli opp til 4 kilometer lang, og fjorden er opp mot 400 meter djup. Løsningen her kan mellom annet være en flerspens hengebru med et tårn fundamentert på botnen og 2 tårn nær land på begge sider. Eller en undersjøisk rørbru flytende midt i vattnet. Romsdalsfjorden, på strekningen mellom Ålesund og Molde, er om lag 21 kilometer lang. Planen er å binde de to byene tettere sammen ved å bygge en 16 kilometer lang undersjøisk tunnel og en 2 kilometer lang hengebru. Sikkerhet er i fokus med rømmingsveger mellom tunnelene og havarinisjer med nødtelefon og kameraovervaking. Det gjør at dette blir en av verdens sikreste undersjøiske tunneler. Klima og miljø blir selvsagt også vurdert. Utslipp av klimagasser skal ned, også i transportsektoren. Bygging av veg og bruer vil innebære store inngrep i den vakre og verdifulle vestlandsnaturen. Dette må skje mest mulig skånsamt. Hva syns du om prosjektet da, Henrik? Dette kommer til å bli kjempekult. Dette er det største samferdselsprosjektet i Norge noen gang. Og prosjektet vil gi store gevinster for samfunnet, både regionalt og nasjonalt. Vi er allerede godt i gang. Vi har kompetansen, vi har løsningene, og vi vet at dette er mulig å få til.